Hei og velkommen til denne informasjonsfilmen i IKT PEDMOOC, i det vi cirka er ferdig med halvparten av studiet. Det er sånn at i denne filmen skal vi egentlig prøve å fange opp den resterende halvdelen, selv om det sikkert kommer til å komme flere informasjonsfilmer etter hvert. Aller først, etter mye retting, er vi endelig ferdig med å rette eksamen i sammensatte tekster. Tilsammen 193 studenter hadde meldt seg opp til eksamen, og av disse så var det 133 studenter som leverte eksamen, første eksamen i IKT PEDMOOC. Og her ser dere karakterfordelingen ut fra denne eksamen. Tallet som står der er antall studenter, så det var altså 6 studenter som fikk A, 15 studenter fikk B, 28 studenter fikk C, 34 studenter fikk D, 25 studenter fikk E og 25 studenter fikk F, som er karakteren ikke godkjent og ikke bestått. Da er det sånn at man har en mulighet til å få en begrunnelse for karakteren man har fått. Det gjør man på følgende måte, det er litt sånn formelt i høyskolesystemet. Dere må sende en e-post til eksamen-halden@hioff.no. Og da må dere spørre om begrunnelse for eksamenskarakter, hvorpå dere vil få sendt tilbake et skjema som må returneres til eksamenskontoret senest en uke etter eksamenskarakter ble offentliggjort. Det vil si at dere må levere senest 6. april. Da kan dere få en forklaring på karakterene. Utover det så er det ikke praksis at man får kommentarer på eksamene sine utover det. Og disse karakterene, de syns bare på studentweb. Vi har dessverre ikke lov til å offentliggjøre disse karakterene inne i Canvas, som en del har spurt om på Facebook. Så er det mulighet for dere 25 som ikke stod til eksamen, dere har en mulighet å gå opp til ny utsatt eksamen. Vanligvis er jo det etter studiet er ferdig, men for å gi dere en sjanse så har vi satt opp en ny frist allerede 20. april. Så dere 60 som aldri fikk levert eksamenen i utgangspunktet, dere har en ny mulighet nå å levere eksamen den 20. april. Dere 25 som fikk karakteren F og ikke bestått, dere kan bearbeide eksamensbesvarelsen deres og levere den på nytt innen 20. april. Uansett begge grupper, dere er nødt til å melde dere opp på et eget skjema og melde dere opp til ny utsatt eksamen. Linken til dette oppmeldingsskjemaet ligger i kommentarfeltet under denne videoen. Så der kan dere melde dere på med studentnummer, fornavn og etternavn. Så til de av dere studentene som har fått en karakter som dere ikke er fornøyd med, men som er en bestått karakter. Da sier eksamensforskriftene følgende, at dere har også mulighet til å gå opp til ny utsatt eksamen, men en eksamensbesvarelse som er bestått kan ikke leveres to ganger. Så hvis du ønsker å gå opp til ny utsatt karakter, og for eksempel fikk karakteren C, så må du levere dessverre en helt ny oppgave, en helt ny remediert tekst og en ny video. Det må man gjøre hvis man ønsker å forbedre karakteren sin. Så skal vi over til peer review oppgavene. Eva Brattvoll har gjort en kjempejobb med å gi dere tilbakemeldinger på peer review oppgavene, og det er faktisk sånn nå at litt over 120 studenter har nå fått godkjent peer review oppgavene. Eva har vært ute og lest alle oppgavene, og hun synes dere har gjort en kjempejobb som kollektiv. Hennes kommentarer er kanskje at dere har vært i overkant strenge med hverandre i forhold til karaktersetting. Så nå går Eva inn og er en slags overdommer på en del av oppgavene. Noen vil få personlige meldinger om at de må gjøre visse forandringer på oppgaven og levere den på nytt igjen. Og andre så vil Eva gå inn, vurdere oppgaven og sette en endelig godkjent eller ikke godkjent. Det virker som de fleste er ganske klare for å få godkjent nå.
Men Eva, hun går altså inn nå og retter de resterende oppgavene som ligger på peer review. Så det over til peer review oppgave nummer 2. Fristen for peer review oppgave nummer 2 knyttet til vurdering for læring, den har vi satt fristen til søndag 3. april klokka 23.59, da skal den oppgaven være levert. Og så skal du rette 2 medstudenters oppgaver innen 23. april. Innen 23. april klokka 23.59, da skal du rette 2 medstudenters oppgaver. Vi kommer til å trykke på denne fordelingsknappen der vi fordeler oppgaver til dere allerede et par dager før fristen går ut. Og så kommer vi til å trykke kanskje på fredag og kanskje på søndag og til og med kanskje på mandag igjen. Så vi bruker flere ganger der oppgavene fordeles mellom studentene, slik at alle skal få tilbakemeldinger. Og litt som Eva sa, hun hadde kanskje ønsket seg litt mer kommentar fra enkelte studenter til de andres oppgavene. Noen har tatt litt for lett på det, men generelt sett så var det veldig bra på peer review oppgave 1. Det Nils Håkon Nordberg som svarer til spørsmål knyttet til peer review oppgave 2. Det Nils Håkon som også har skrevet og laget modul 4 vurdering for læring. Så han svarer på spørsmål på Canvas og i Facebook knyttet til disse oppgavene, og spesielt da inn mot peer review oppgavene. Og det blir Nils Håkon som eventuelt blir overdommer til slutt hvis det dissens mellom studentene i oppgavebesvarelsene. Etter vi ferdige med vurdering for læring, så kommer vi til modul 5, digitale tester. Der det Magnus Johansson som kommer til å være fagansvarlig, han som har laget modulen, som kommer til å gå inn og være på den som svarer på spørsmål på Facebook og i Canvas. Og til slutt, har du begynt å tenke på eksamensoppgave nummer 2? Den skal leveres senest fredag 20. mai klokka 14, men det helt ålreit å levere mye tidligere enn som så hvis du ferdig med oppgaven. Det vil vi sette pris på, for det ganske mange eksamensoppgaver vi skal rette. Og de som skal rette eksamen deres, det Magnus Johansson, Sven Andreas Horgen og undertegnede Magnus Nord. Vi kommer til å fordele disse oppgavene mellom hverandre, og det kommer til å være minst 2 av oss som retter hver av oppgavene deres. Som ved forrige eksamen så kommer vi til å tilby frivillig veiledning. Og dere kan sende inn spørsmål på forhånd, eller dere kan stille spørsmål muntlig i et direkte Adobe Connect-møte. Jeg setter opp en på dagtid og en på kveldstid. Første veiledning onsdag 27. april klokka 15. Og andre veiledning torsdag, der ser jeg det står feil på skjermen, torsdag 28. april klokka 19. Da blir det videoveiledning i Adobe Connect, der dere logger inn, stiller spørsmål, skriver inn på chat eller har sendt inn på forhånd. Jeg gjør selvfølgelig videoopptak av disse veiledningene for dere som ikke har mulighet til å delta direkte. Og det selvfølgelig helt frivillig å være med på denne veiledningen. Og det jeg, Magnus Nord, som kommer til å være veileder på modul 6 om Flipped Classroom. Men husk også, modul 4 og 5, komponenter av det, skal være med i eksamensbesvarelsen på den andre eksamen vår. Så litt om frister. Multiple choice. Alle moduler skal være bestått senest 20. mai. Alle peer assessment oppgaver skal være bestått absolutt senest 20. mai. Noen har jo fått utsettelse på en her nå og får mulighet til å levere på nytt igjen. Så det disse 2 eksamene som dere skal levere inn, sammensatte tekster og Flipped Classroom. De teller 50% hver. Og så det sånn at det et litt rart system som kommer studenten til gode. Eksempel, hvis du fikk C på eksamen nå, og så får du D på neste eksamen, så rundes det opp. Så da vil den samla karakteren din bli C. Så det gjelder ikke i forhold til F. F ikke godkjent, da det stryk på hele eksamen. Dere kommer til å få C, denne eksamenskarakteren deres på Flipped Classroom, men det vil også da samtidig da få den sammenslåtte karakteren.
der de to eksamene har betydd 50% hver, og det er jo den som kommer til å stå i eksamensutskriften dere vil få fra dette kurset på 15 studiepoeng fra Høgskolen i Østfold. Da håper jeg du har fått den informasjonen du trenger. Lurer du på noe mer, som vanlig, still spørsmål på Canvas eller på Facebook, og vi svarer etter beste evne. Lykke til videre! Nå er vi halvveis, og det er søren ikke langt igjen. Ha det bra!